Vi er nå inne i utstillingsrommet som Rachel Harrison kaller for The Living Room, eller stua. Her kan man se at veggene er malt i en sval og dus rosa farge, som gir assosiasjoner til en trygg stue. På denne veggen her så kan man se en serie av fotografier Rachel Harrison har tatt på museer i Hellas. Fotografiene avbilder figurative, antikke greske skulpturer. Og de antikke greske skulpturene de skulle fremstille guder, helter, gudinner og atleter. Og ved å sette disse eldgamle skikkelsene i dette rommet her, så ser det nesten ut som at hun ønsker å sette dem i en moderne sammenheng. Som sagt så skulle disse skulpturene avbilde viktige personer og skikkelser. Men som man ser så har de ikke tålt tidens tann og blitt veldig værbitte. På den andre siden av rommet så ser man en helt annen figurativ skulptur av Duane Hanson, og verket heter The Housewife og er en del av Astrid Fearnleys samlinger. Dette er en avstøpning av en ekte person, og så er det blitt malt med oljemaling. På den andre siden av rommet så ser man en helt annen type skulptur. En utstillingsdokke med to ansikt. Det ene ansiktet er anonymt, og det andre er en silikonmaske som skal etterligne den tidligere vicepresidenten i USA, Dick Cheney. Dette verket gir også en assosiasjon til antikk kunst og kultur, hvor de i gamle Roma hadde en gud som het Janus, som hadde nettopp to ansikt. Janus var gud for krig og fred, og hadde et tempel. Og når det var krig, så åpnet man tempelet til Janus, og når det var fred, så lukket man tempelet til Janus.